Hallo! Hjertelig velkommen til en ny video. Denne gang har jeg laget en sang, men all teksten er Amalie Olsen sine videotitler. Typisk meg, jeg lå med feil. Tvilling ble så flau. Hvorfor gjør jeg dette? Begynner å kjenne på det. Jeg er så skuffa over meg selv. Pappa svarer på deres spørsmål. Har jeg hatt en kjønnssykdom? Samme spørsmål, 5 år imellom. Hva skjedde egentlig i London? Dagen min jomfrudom døde. Pappa ferska meg. Støl i rumpa, så sliten men gøy. Jeg ble bedt med på date. Han er digg. Glow up på en uke. Gjør noe helt nytt. Skjeve trynet mitt. Dette gikk dritt. Hva skjedde egentlig i London? Skjedde egentlig i London? Dagen ferska meg, opptær aldri. Pappa ferska meg, jeg var som meg. Våknet til at han suttet meg på tærne. Beste uka i mitt liv, den ærlig. Våknet til at han suttet meg på tørne. Beste uka i mitt liv, den ærlig. Våknet til at han suttet meg på tørne. Beste uka i mitt liv, den ærlig. Våknet til at han suttet meg på tørne. Beste uka i mitt liv, den ærlig. Våknet til at han suttet meg på tørne. Beste uka i mitt liv. I denne videoen er i samarbeid med Vibress. Vi alle vet hva det er. Så jeg vil egentlig bare med denne videoen liksom skape en trygg og åpen samtale om livmor. Vi jenter bærer en livmor. Så har jeg en rabattkode til dere, så hvis dere bruker rabattkoden AMALIEOR20 med store bokstaver, så får dere 20% avslag. Og først vil jeg bare si at det her er utenfor. Så må dere huske at jeg har rabattkode, og den står her, og det er AMALIE15. Så hvis dere bruker koden min AMALIE30, så får dere 30% avslag på ditt startende abonnement. Og hvis dere vil ha 15% avslag mer, så kan dere bruke koden min Tangsen, og da får dere 15% avslag ekstra, som betyr billig. Tusen takk for at du ville se denne videoen. Jeg håper du har satt pris på den. Hvis du har kommet så langt og du faktisk likte videoen, så må du gjerne tommel opp og den slags, ikke sant? Det er veldig hyggelig, det setter pris på. Og så må du gjerne abonnere på kanalen hvis du vil se mer innhold som det her, eller bare annet innhold, fordi jeg gjør ganske mye rart egentlig, hvis jeg skal være helt ærlig.
Husk også å kommentere hvis det noen du vil se at jeg skal lage en lignende video på senere en gang. Men for denne gang så sier jeg egentlig bare takk for maten.